Og der slo klokka 10.15, i alle fall hos meg. Så da startet vi. Velkomne alle sammen til Bitcoin-kurs ved Høgskolen på Vestlandet. Jeg heter Svein Ølnes, og jeg lærer på kurset. Eller emneansvarlig, så det da heter i, på offisielt. Jeg liker jo best lærere da. Jeg lærer. Og jeg har alt fått eple i dag, så det kjempebra. Kjekt å se den store interessen for kurset, og jeg har en anelse om at det store forventninger til kurset. Vi må gjøre vårt beste for å oppfylle dem. Vi hadde instituttledelsen vært litt bekymret og fikk kalde føtter når antall søknader passerte 150 i vår. Og ville sette et tak, men i og med at jeg hadde annonsert kurset så oppe for alle, ble vi enige om at vi kjører på. Så vi nå 267 påmeldte, og det jo kjempebra. Til studiestart så det jo vanlig å kjøre litt stil. Immatrikulering, nye studenter, forventningsfulle studenter. Vanligvis det en tale ved rektor, og rektor ved Bitcoin-universitetet, han var dessverre litt opptekende i dag, men prorektor for anledningen, Torbjørn Bull Jensen, han var ledig, og han skal stå for helsingen til de nye studentene i dag. Torbjørn en god venn, og jeg vil påstå at han den i Norge med best kunnskap om bitcoin, hvis vi ser på kombinasjonen av økonomi og teknologi. Og den kombinasjonen må vi jo se på. Du kan ikke forstå dette uten å forstå begge deler. Og det ikke så mange som gjør det. Vi skal jo bruke en del tid på kurset på å prøve å gjøre det. Så Torbjørn samfunnsøkonom. Han ikke dumme. Jeg har jo påstått at økonomer dumme. Torbjørn absolutt ikke dumme. Han kjempesmart. Så Torbjørn, da kan du komme opp på scenen og helse din nye. Hvis du brøyter deg vei mellom studentene på festplassen her, og si noen velvalgte ord til studentene. Og du kan jo gjerne ta en nærmere presentasjon av deg selv også. Vær så god. Tusen takk, og takk for de veldig hyggelige ordene. Erik, jeg synes du ga meg en god presentasjon, så jeg skal ikke bruke for mye tid til å snakke om meg selv. Jeg vil jo først gratulere alle studentene her med å nå ha foran dere kanskje Norges viktigste kurs som man kan ta i disse tider. Vi står overfor et paradigmeskift som treffer hele samfunnet. Og skal man klare å navigere en sånn fremtid, så må man starte med kunnskap. Man kan ikke avfeie det som er nytt, bare fordi det er annerledes og skummelt og vanskelig. Man må grave seg inn i det, man må skjønne det. Man behøver ikke være for, men man må bygge synet sitt på kunnskap. Og det er på en måte min viktigste budskap her, det er skaff dere kunnskap. Ta med dere den kunnskapen inn i andre jobber, inn i andre studier, og bygg videre på dette. Det er selvfølgelig best å investere i kunnskap. Jeg prøvde å gjøre det selv da jeg skrev min masteroppgave om bitcoin tilbake i 2013 og 2014. Jeg valgte da å ikke investere i bitcoin som finansielt objekt, og man kan jo av og til angre på det. Men sannheten er jo at jeg har vært så heldig at ved å forfølge min interesse, og gjøre det som jeg synes har vært faglig spennende, så er jeg nå i den heldige situasjonen at jeg står opp hver eneste dag og går på såkalt jobb og gjør hobbyen min. Så en annen oppfordring til dere er, forfølg de interessene dere har. Tør å måtte bruke tid og krefter på å lære om det dere synes er spennende, og så vil det åpne seg muligheter. Så det var litt sånn intro, så tenkte jeg siden du skulle gjerne ha det litt som en sånn rektortale, at jeg skulle liksom opp og male med litt bred pensel og si noen velvalgte ord. Må jeg innrømme at jeg hamret ned disse velvalgte ordene sånn fra kvart på ti til kvart over ti, så får vi se liksom hvor bra det flyter da.
Men det et eller annet, altså jeg ønsker at det, når dere nå skal starte på dette kurset, at dere tar med dere noe av liksom, størrelsen, hvor omfattende det vi står overfor egentlig er. Samfunnet rundt oss, det et komplekst system, hvor det de lokale interaksjonene mellom milliarder av mennesker som skaper fremvoksende strukturer. Dette som vi kaller kulturer, normer, institusjoner. Litt som en fugleflokk som oppfører seg som ett objekt, men hvor det lokale regler som gjør at fuglene samhandler. Disse fremvoksende strukturene påvirker jo igjen hvordan vi lever livene våre og samhandler. Og for individet så oppleves det som at det strukturene, eller institusjonen du vil, som faktisk bestemmer. Storting, regjering, sentralbank, rettssystem. At strukturene har blitt så satt at det de som legger føringer for hvordan livene våre utspiller seg. Og de fleste av oss tar disse institusjonene for gitt, og har en eller annen implisitt tanke om at de også vil bestå for alltid. De fleste som kritiserer bitcoin vil på et eller annet tidspunkt si, og hvis det noensinne skulle lykkes, så ville jo ikke nasjonalstaten eller sentralbanken tillate det. Det man glemmer at disse institusjonene har jo ikke vært her evig. Om man bare løfter blikket litt og ser på historien, så skjønner man at det veldig mye vi tar som en selvfølge i dag, som relativt nytt. Den amerikanske sentralbanken for eksempel kun drøyt 100 år gammel, ble startet i 1913. Den europeiske kun 23 år gammel, og hadde noen på tidlig 2000-tall påstått at man kunne få negative renter, at sentralbanker skulle drive med kvantitative lettelser, at den japanske sentralbanken kom til å bli den største eieren av emu-farmer i verden, så hadde man blitt latterliggjort. Det sentralbankene gjør i dag er noe helt annet enn det de gjorde for 10 år siden, som er noe helt annet enn hva de gjorde for 20 år siden. Institusjonene vi har rundt oss i kontinuerlig endring. Og noe av det viktigste som driver disse endringene, det teknologi og innovasjon. Ny teknologi endrer fundamentalt hvordan vi samhandler, og som et resultat hvilke strukturer og institusjoner som vokser frem nettopp fra den samhandlingen. Og de store endringene skjer ikke gradvis, men kommer i rykk og napp som følge av banebrytende radikale innovasjoner, null til en skritt, som virkelig fundamentalt endrer samhandling. Det kan ta 10 år eller århundre før de fulle effektene treffer samfunnet, men skiftet ofte ganske diskresjonært og kjennetegnes av ulike paradigmer gjennom menneskets historie. Som et eksempel så var det boktrykkekunsten som muliggjorde reformasjonen, og igangsatt av Martin Luthers 95 teser. Dampmaskinen rev ned de feudale systemene og strukturerne vi hadde, og banet vei for den moderne nasjonalstaten og industrisamfunnet. Og det faktisk slik at de fleste institusjonene vi har i dag, i veldig stor grad følger av den industrielle revolusjonen, og i stor grad tilpasset den måten vi samhandler og produserer på i et industrisamfunn. Men verden har jo ikke stoppet opp, og moderne kommunikasjonsteknologi, internett, datamaskiner, muliggjør nå en monetær revolusjon igangsatt av Nakamotos idé på nedpostliste for nerder for 13 år siden. En 8-siders idé som nå virkelig i ferd med å endre hvordan vi mennesker samhandler. Internett med sin grenseløse og frie kommunikasjon har hatt stor innflytelse på hvordan vi lever, men det har lenge manglet et system for tilsvarende håndtering av digitale verdier. Ikke bare penger, men også brukeridentitet, tilgang til åndsverk, mer abstrakte former for verdi. Dette vokser nå fram i form av bitcoin og andre åpne blokkjeder. Grenseløse penger, sensurresistens og fri innovasjon, det Nakamotos innovasjon, og den i ferd med å endre hvordan vi samhandler. De etablerte samfunnsstrukturene igjen i spill, og vi står overfor et paradigmeskift, tilsvarende det for eksempel dampmaskinen skapte. Ingen vet hvordan dette ender eller vil spille seg ut, men det som sikkert at man vil vesentlig bedre rustet til å navigere denne fremtiden, om man starter med å skaffe seg kunnskap, bruke tid på forståelse og utforske, og ikke benekte denne utviklingen. Lykke til med studiet!
Tusen takk til Torbjørn. Du setter deg virkelig inn I den rammen og på den nivået du fortjener. Ga et glimt av den utrolig omfattende hvor utrolig omfattende dette fenomenet og langt, langt over ren teknologi og økonomi. Det samfunnsendrende I høyeste grad. Vi glemte vel å si at Torbjørn leder det største krypto, jeg vet ikke hva du kaller det, krypto, bitcoin, altså kryptofirma I Norden, tror jeg. Kan vel si det, såpass sterkt. I hvert fall I Norge, eller det jo mange aksjer å måle langs, men... Ja, det et nordisk firma. Torbjørn andel, eller CEO, I Arcane Crypto. Et selskap I sterk vekst, inne på mange områder. Du kan si, du kan få lov å si to ord om Arcane og, ja. Absolutt. Nei, så I Arcane Crypto så bygger vi ut de tjenestene som skal gjøre det lettere å bruke kryptovaluta. Og vi særlig rettet mot de finansielle anvendelsene. Så vi opererer vekslingsplattformer, vi har fond for profesjonelle investorer, vi utvikler betalingsteknologi, har markedsanalyse, og starter nå med Bitcoin mining. Og målet vårt nå å virkelig bringe disse tjenestene sammen. Kryptovalutasektoren enn så lenge veldig fragmentert. Du må ha masse forskjellige brukerkontor for å få tilgang på forskjellige tjenester. Og vi ser store gevinster av å kunne bringe deler av dette sammen, som man kan ha en plattform hvor man kan gå og få tilgang til en rekke forskjellige tjenester. Så det det jeg jobber med. Det utrolig spennende. Det masse som skjer hver eneste dag. Og det jo utrolig gøy å se også at det veldig mange, spesielt unge mennesker, som tar kontakt, fordi de enten ønsker å gjøre en masteroppgave, en bacheloroppgave, bare lære om kryptovaluta, eller ønsker å jobbe med dette her. Så, ja. Utrolig spennende det å følge. Og, som du sa tidligere, du står opp og får lov å jobbe med hobbyen din hver dag. Jeg også så heldig, så det ganske fantastisk. Og så ser vi, jeg synes jeg ser et klart generasjonsskille her, at unge, de fleste av dere, kanskje ikke alle, har et annet syn på bitcoin, kryptovaluta, enn eldre folk, og skjønner det mye mer intuitivt, så gir bra håp for fremtiden, absolutt. Så tusen takk, Torbjørn, for at du stilte som prorektor I dag, for anledningen. Og så håper jeg... Takk for at jeg kom med. Så. Håper at vi kanskje ser deg at I senere kurs også, da, for vi... Ja, du I hvert fall velkommen om vi får snakkes om det litt senere. Ja. Supert. Lykke til. Takk for det. Takk skal du ha. Ja, det var rektors tale, prorektors tale. Jeg skal ikke avsløre hvem rektor var. Det en ganske kjent figur, men jeg håper at vi kan komme tilbake til rektor senere, siden han var forhindret nå.